ganske vild plass der, altså. Sjukt mange øde og forlatte bygninger som passer bra å kjøre skip på. Nå har man sagt det, man har skrivet opp det, vi har diskuteret om det, og nå står vi her. Nå har man jo litt en sånn press at man måtte gjøre det. Alle nordmenn burde egentlig få muligheten til å oppleve hvor rått Norge kan være på sitt beste. Zoom inn på det her, men det er ikke kaffeskjelven, for å si det sånn. I dag er det helt sinnssykt bra forhold. Vi er på alle tak og bygninger rundt omkring hele byen her. Det er en helt sjukt svær lekeplass, da. Vi har reist ganske langt for å gjøre akkurat det her. Vi på vei til Alaska. We're gonna be the first people to ski this area. Yeah. Oh, this is sick! Look at this! Holy s***! Nei, jeg er fryktelig spent på en revansjlinje. Den ser ganske mye styggere ut i år. Se og glad meg, da. Se og glad meg. Nå får den fart. Nice!